kjærlighetskonkurransen til Kong Midas, nemlig guldsjansen. Ja, deltakerne her, de har allerede på plass I studio. Velkommen til dere. Takk. Vær så god. I dag skal guldsjansen handle om et av litteraturens udødelige mesterverk, nemlig Hvor Willy? Ja, Willy han reiser rundt, verden rundt fra sted til sted, iført topplue, stripete genser og sine karakteristiske runde briller. Han befinner seg på stadig nye steder med mange mennesker, og det lesernes oppgave å finne ham I myldret. Ja, gutter, dere kjent med karakteren Willy og hans underlige evne til å ende opp I de merkeligste folkemengder? Ja, men det har vi, vi har lest noen det på... Har dere funnet Willy mange ganger, eller gitt opp underveis? Av og til må vi jo opp underveis. Noen ganger går det jo bra. Har dere funnet hunden hans, eller kjæresten hans? Han en hund og en kjæreste? Ja. I dag Willy på plass her I Folketeatret. Han sitter ute I publikum, og dere må ut I salen og finne ham. Den ekte Willy, han har et airhorn, og vil gi den første som finner ham et blås. Når airhornet blåser, både Willy og vinneren funnet, men husk, pass dere for sleipe og slu juksevillier. De ligner, men nei, de ikke ekte. Du har guldkikkerten, Kalle. Hva betyr guldkikkerten? Ja, det blir mye lettere å lete når man har kikkert. Og det bare, det faktisk... Det fordelen Kalle Hellemang Larsen har I dag. Vi skal få se på et bilde av kveldens Willy, så dere vet hva dere skal lete etter. Har vi et? Der han. Eller hun. Ok. Ok. Ja. Dere klare? Ja. Føler de ser veldig avslappet ut. Du begynt å se? Hei, hei, hei. Ikke begynne å se. Lukk øynene. Lukk øynene. Klar. Ikke begynne å bruke kikkerten før. Bare, han ikke stilt inn riktig. Ja, kom igjen da! Klar! Party løp! Hei! Vi løper. Funnet. Det Bård Ylvisåker som har funnet Willy? Det veldig bra gjort. Gratulerer. Dere kan begynne å trekke dere tilbake mot scenen. Ja. Du! App. Den... Nei! Gratulerer, Bård Ylvisåker. Du har vunnet en gullmage. Dessverre, Bård, så denne Hvor Willy gullmaggen en ulykkesgullmagge. Siden du allerede har tre gullmager, så mister du nå en, fordi denne Willy gullmaggen stjeler en av gullmagene du allerede har. Og dermed stillingen 2-2-2 igjen! Gratulerer! Vi har funnet en vinner, og funnet en taper. Enda en magge. Har forlatt sin skaper. Jakker skal strykes. Troféer skal støpes. Det en uke igjen til et torg skal døpes. God natt. Skru av TV-en. Fest stikkontakten rundt hengefestet på bilen. Og kjør av gårde. God kveld.